kjøre her. Helvete, altså! Hvordan gikk jeg nå, da? Slik er det. Det bølger ganske kraftig på skjermen her. Du. Forbannes! Helvetes maktas! Forbannes drit, altså! Helvete! Faen, altså! Forbannes drit, altså! Vi har gått på en sintur med på hele forbannes sturet, altså! Hallo, ja! Hvor er halvdere, altså? Utover halve for... Men ja, tær nå ikke steikestøv. Hvor er kommet hit med disse bærumsotene? Helvetes folk! Nå får det være nok med denne forbannades helvetes gjengen her, altså! Det er ikke meg de slåss imot, først og fremst. Jeg tenkte på biver, da... En, to, tre. Ingen av dem, den har, går ut. Oi! Kom litt herifra! Hallo, ja! Hvor er stolt det er? Da var grunnen helt perfekt, det altså. Men ja... Inkompetente idiot som kommer her når de skal prøve å kjøre en buss. Nå får det være nok. Han her har nødt til å knekke. Nei, faen altså. Nei, takk i mitt. Har problem med den ene foten. Det ligger faen opp i hele greia. Er dere virkelig så lite seriøse på? Forbannet det styr. Hva? Hold kjeft! Nå får jeg fara her. Mor og far! Slå ut av glaset! Da! Hjemme nå!